Hey, hi, hallo Maria. Hei, Hey, hei, hvordan går det? hei. Bare bra. Ja, ok. Så ja, da får vi begynne. Vil begynne å si hei til alle sammen og velkommen. Noen av dere kjenner meg kanskje allerede. Jeg vet at jeg kjenner igjen noen av disse navnene her på listen. Men for dere som ikke kjenner meg, jeg heter Nina fra Book Creator, og jeg jobber med lærere og skoler i Norge for å støtte dem med Book Creator. Og også fra Book Creator har vi David Hotler her. Han er vår community manager. Jeg vet ikke ennå hva community manager oversettes til norsk. Jeg tror jeg må si først at norsk er min andre språk. Jeg dessverre har ikke vært så heldig å bo eller jobbe i Norge før. Jeg beklager hvis jeg sier noe feil. Men heldigvis for dere alle, det er ikke jeg som presenterer i dag. Vi har Maria her med oss, og hun jobber som digital pedagog og spansklærer ved Bødre videregående skolen. Jeg håper jeg har sagt det ordentlig, Maria. Ja. Og hun har flere års erfaring med å bruke Book Creator i undervisning. Hun brenner for å oppmuntre elever til å utforske sin egen kreativitet gjennom bruk av digitale verktøy. I dag kommer hun til å dele med oss noen beste tips, triks og ideer om hvordan vi kan motivere elever til å utforske kreativiteten sin og ta læringen til neste nivå med Book Creator. Takk, Maria. Takk for den. Ja, hei alle sammen. Jeg er så heldig å få lov til å presentere litt hvordan jeg bruker Bookcrasher i min undervisning. Jeg snublet liksom tilfeldig over Bookcrasher for noen år tilbake, og da var det ofte det at det ble brukt i barneskolen. Og så tenkte jeg, hvorfor skal barneskolen ha å gjøre alt det som er kjekt? Så jeg prøvde å teste det litt ut og finne ut hvordan kan jeg implementere det i min undervisningspraksis i videregående skole, da. Nå ringte telefonen her. Det som er viktig for meg, er å ta i bruk digitale verktøy i undervisninga på en god måte, og jeg vil gjerne at det skal tilføre undervisninga noe som jeg ikke ville klart å gjøre uten å ta i bruk det digitale verktøyet. Og Book Creator er blitt et verktøy som jeg er blitt mer og mer glad i dess mer jeg bruker det. Så jeg tenkte jeg skulle ta dere litt med i hvordan jeg bruker det i spanskundervisninga. Og så skal jeg vise litt fra hvordan noen av mine kollegaer bruker det i andre fag på videregående skole. Men aller først så tenkte jeg skulle vise litt, bare sånn basic bruk for å komme i gang med Book Creator. Noen av de tingene som jeg syns er kjempekjekt med Book Creator, er at det er et veldig enkelt verktøy. Det er veldig intuitivt i bruk, og jeg trenger ikke å bruke tid på opplæring med mine elever. Vanligvis så oppretter jeg et bibliotek, og så inviterer jeg inn elevene, og så begynner de bare å lage og skape. Så det er litt sånn lavterskeltilbud for et digitalt verktøy. Det andre som er veldig bra, det syns jeg er det tar høyde for universell utforming. Det er du kan få tale til tekst, tekst til tale, du kan få boka di opplest, du kan få bilder opplest, og det er ja, mange fiffige muligheter. I tillegg så bruker jeg det i spanskfaget nå til å jobbe veldig prosessorientert. Vi tar det i bruk, nå har jeg spansk på VG1, så vi tar det i bruk fra egentlig første uke og bruker det jevnlig gjennom de 2 årene som jeg har elevene mine i spansk. Vi bruker det litt som en sånn vurderingsmappe, evaluering, og vi har gått litt bort fra de tradisjonelle prøvene som vi hadde før. Og så bruker vi den her jevnlige vurderingsformen gjennom å bruke Book Creator. Og det som er så fint, er at det favner alle elevene. Elever som tidligere kanskje har slitt litt med å stå i faget fordi at det krever mye pugging og øving til prøver skal du prestere der og da, mens nå får de brukt det litt mer jevnt over. Så jeg favner flere. Det er flere som jeg får med meg, og som klarer å produsere et eller annet ved å bruke Book Creator. Og grunnen til det er at det kombinerer da hele tida både det skriftlige, det er bilder, det visuelle, det er tale og ja, ikke minst kreativitet. For å starte og komme i gang, så er det veldig enkelt å opprette et nytt bibliotek. Her kan jeg gjøre en del innstillinger.
Blant annet så synes jeg det er litt greit det her å vite om at man kan velge å la elevene søke fritt på nett eller bare i Pixabay, som da ligger inne i det standardbiblioteket. Det er en gyllen mulighet til å ta opp diskusjonen med elevene om digital dømmekraft, det her med opphavsrett og kildekritikk og så videre. Sånn at her kan man også, i det man søker i Google, så må elevene være mer bevisst på hvilke bilder de kan bruke, mens Pixabay er gjerne åpne bilder, lisensierte Creative Commons-bilder. Så det er en sånn gyllen mulighet å trekke inn ting fra nye læreplan. I tillegg så må de da ha eller lov til å redigere egne bøker. Og så har vi et valg der man kan da la elevene studere hverandre sine bøker eller ikke. Sånn som jeg jobber i spanskfaget, så blir det litt sånn private og personlige bøker vi lager, sånn at ofte så har jeg den stengt, og så kan jeg eventuelt åpne den i enkelte prosjekt, eller hvis vi har lyst til å vise frem noe. Og det som også er gullverd her, er at det er mulig å publisere bøkene sine etterpå. Og da kan enten man kan dele bøkene på nett, eller elevene kan laste ned boka si som PDF-fil. Og i mitt fag da, som går over 2 år, så er vi gjennom alle temaene som står som hører til kompetansemålene i spanskfaget. Så det blir liksom, jeg bruker å si til elevene mine at det er den bibelen deres for eksamen. Så når de kommer opp i eksamen, så har de på en måte alt de trenger å vite hvis de har jobbet godt med boka si. Og så et av mine favorittverktøy, det er kommentarverktøyet. Jeg skal vise det her litt etter hvert. Så da oppretter man et bibliotek. Og så får man, når man da åpner et bibliotek, så får man en inviteringskode, sånn at elevene lett bare går på bookrater.com og logger seg på og taster inn koden, og så er de inne i biblioteket. Og så er det veldig mange muligheter til å lage forskjellige bøker. Man kan opprette en bok helt fra blank, man kan velge litt ulike størrelser, man kan velge om man vil ha tegneserieform eller en standardbok. Men hvis man står litt fast til fantasien, spesielt i starten før man har kommet ordentlig i gang, så kan det være lurt å velge en mal og gå, ha det som utgangspunkt. Og da har man litt forskjellige maler, alt etter om man har lyst til å ha mye tekst, så er det for eksempel en avis, eller en tekstbok, eller et magasin kan være også et fint prosjekt å bruke. Eller en annen bok her som også kommer med maler for mye tekst. Eller så er det en del forskjellige man kan se etter. Men det som er fint, at selv om du velger en mal, så er ikke du bundet til å bruke den malen hele veien i boka. Det er lett å opprette blanke sider, men det er de her forslagene til hvordan en side kan se ut som er grei å ha. I spanskfaget så har vi brukt en som heter textbook. Den synes jeg er veldig grei. Og så det at vi alle har samme bok, i hvert fall i starten, så har det har fungert veldig greit. Når man da, skal vi se. Her har jeg da en oversikt over alle mine bibliotek, og andre klasser eller lærere som har lagt meg til finner også her. Jeg liker å ha et sånn arbeidsbibliotek der jeg gjerne lager mine egne bøker, og så publiserer dem eller deler dem med elevene etter hvert som de er ferdige. Så i spanskfaget så bruker vi de 2 årene på å lage en bok, og da jobber vi egentlig gjennom ja, alle tema som er innenfor nybegynneropplæringen til spansk. Her har jeg da laget en ut fra en mal, og da får jeg en veldig fin sånn innholdsfortegnelse som er grei å bruke. Og så kan man, er det veldig greit innimellom å lenke til side. Skal vi se hvis vi går i redigeringsmodus. Som dere ser så er det en veldig sånn ren utforming på siden. Så hver gang man skal gjøre noe, så går man på pluss, og så finner man ulike elementer, enten å legge til bilder. Man kan bruke kamera og videofunksjon direkte inn i BookCreator, eller man kan laste opp videoer man har laget selv også, eller bilder for den saks skyld. Man kan tegne, og man kan skrive tekst, og det her med å lese inn talefile, lydfile. Og så er det også ulike former. Her er også bare å søke på forskjellige ting, og så kan man da endre både størrelse og farge utover det da. Og så er det en del fine applikasjoner her,
man kan laste og integrere ganske mange forskjellige elementer i boka. Google Maps kan man også gjøre mye morsomt med. En av mine favoritter Bitmoji, sånn at jeg får en litt sånn personlig preg for min bok. Det bare lærerne som får tilgang til den, så elevene får dessverre ikke lov til å utfolde den. Så det 3D-modeller og litt forskjellig. Og hvis man har Canva, så kan man få ferdige maler til å utforme boka med. Sånn at det veldig mange muligheter man har til å utforme en sånn bok. Jeg lager alltid en mal, sånn at elevene mine kan se hvordan man kan bruke BookCreator. Og det vi alltid starter med på høsten, det første vi gjør, er at alle skal få lov til å lage en liten presentasjon om seg selv. Og da er det like mye det at de får lov til å gå inn og teste de ulike funksjonene i BookCreator, gjøre seg kjent med verktøyet, og ikke minst det å få tatt i bruk språket fra dag 1. Så vi bruker ofte da helt sånn fikse, ferdige fraser, for de har ikke lært å bruke språket så mye enda. Så da serverer vi noen setninger, men så bruker jeg alltid å kreve at elevene skal lese inn lydfil samtidig. Så jeg får hele tiden en kombinasjon av tekst og tale og en visuell utforming. Det andre er jo at elevene blir ganske godt kjent med meg, fordi at jeg presenterer ganske mye om meg selv i de her bøkene, og så blir jeg ganske godt kjent med elevene mine også, for de viser ofte hva de er interessert i. For eksempel i min bok så er det mye kajak som går igjen, for det er noe som engasjerer meg. Og så får elevene vise litt av sine ting. Og så etter hvert så begynner vi å bygge det på. Her første møte da med å jobbe litt med grammatikk, så det er helt enkelt, men man får hele tiden jobbe med både tekst og tale og det visuelle. Og det som jeg har opplevd er at elevene bruker litt tid på de her oppgavene, fordi at de synes det er gøy å jobbe med BookCreator. Jeg hadde overhørt noen elever som sa at de synes at det var blitt så gøy å jobbe med spansklekser. Og så tenkte jeg at jeg hadde jo egentlig ikke gitt spansklekser, men jeg skjønte da etter hvert at de synes det var kjekt å sitte og jobbe litt med boka og utforme den litt bedre. Og for meg som lærer så synes jeg selvfølgelig det er fint at de bruker litt ekstra tid på spanskfaget. Så bruker jeg også å lage en del videooppgaver. Vi bruker mye video i mine fag. Så her har jeg laget en oppgave som er inkludert i min bok, og så skal elevene løse den i sin bok. Og så bruker vi bygge etter hvert ut boka etter hvert som vi lærer mer om språket. Det som er fint er at man kan bruke den på forskjellige måter, både til å skrive lengre tekster. Så etter hvert som vi lærer å bruke språket, så klarer vi å skrive lengre og lengre tekster, og det er fortsatt plass og rom for å gjøre det. Men så får vi hele tiden lov til å pynte litt ekstra. For eksempel her har jeg skrevet et reisebrev fra Costa Rica, integrert litt YouTube-videoer. Og når man bygger inn YouTube-videoene, så åpnes de da også i boka, de sender det ikke videre på nett. Og så har jeg laget de her små husene som da sender deg tilbake til innholdsfortegnelsen. Så det er jo sånn fiffige funksjoner. Og når jeg allerede har modellert det for mine elever, så er de veldig snar å plukke opp og gjøre det samme. Skal vi bare se om jeg hadde noen flere å vise. Så det handler hele tiden om å sette sammen ulike elementer, og det er enkelt. Her har jeg lagt på et bilde i bakgrunnen, så har jeg lagt på en tekstboks og bare en figur bak, og en bitmoji. Så at det skal ikke så mye til, og elevene blir fort veldig kreative i arbeidet sitt. Videre så har jeg også prøvd å prøve meg litt frem å integrere ulike oppgaver. Jeg tenkte jeg skulle vise noe av arbeidet som mine elever har gjort i spanskfaget. Så jeg har fått lov å vise litt arbeid fra ulike elever. Skal vi se. Her er blant annet en elev som er den aller første teksten hun laget, og du ser at den er veldig fint utformet, at de har brukt tid på det.
Og det en lydfil som ligger integrert i hver oppgave. Og ofte så hver oppgave som jeg gjør i spansk, det spesifikke ting vi øver på. Her igjen synes jeg også var veldig fin. Det blir liksom fargerikt og flott, og så lydfiler her innrammet. Noen oppgaver sånn at det ikke er så mye tekst, men de skal gjerne fortelle mer utdypende av hva er det som det snakker om her. Så her var en enkel timeplan over skoleuka til en elev. Og så bruker de da talefiler til å fortelle enkelte dager, hva tid har de geografi, hva tid klokka. Så man bruker ulike elementer da for å fylle ut det her muntlig. Her en annen elev som har løst samme oppgaven på litt annen måte. Og som sagt så bruker vi mye video. Og i utgangspunktet så brukte jeg Flip som innleveringsverktøy på videoer. Men så begynte elevene å spørre om ikke de kunne integrere videoene sine i BookCreator-boka si i stedet for. For da kunne jeg lage en liten ramme rundt, og så ville de ha alt samlet på ett sted. Og det er det som jeg synes er så fint, at du får en sånn samlet ramme for alt du lager og produserer. Så elevene har blitt store produsenter i fagene mine. En annen ting som er veldig fint med BookCreator er, her har jeg for eksempel en elev som har laget en veldig fin video om bruk av verbet godstar, og laget en presentasjon ved siden av. Men så er det, har kanskje eleven ikke forstått bruken helt sånn som det skal. Og da er det et kommentarverktøy som ligger integrert i boka. Her kan jeg enkelt sende en kommentar direkte til eleven. Jeg kan enten velge å gjøre det som video, jeg kan lese inn i fil, jeg kan skrive tekst, ulike smileys, og kanskje en av mine favoritter er de her stickers, tilbakemeldingsstickers. Så det gjør jobben min lettere som lærer å individuelt tilpasse læringen til hver enkelt elev. De får kontinuerlig tilbakemelding på hver eneste oppgave de gjør. Jeg skriver ikke veldig langt, men veldig sånn spesifikt på kanskje akkurat det vi jobber med. Så i denne oppgaven kunne jeg korrigere forståelsen for verbet godstar. Og eleven kan også sende en tilbakemelding til meg i verktøyet her. Så ofte så blir det en dialog mellom meg og eleven. Så det er et veldig godt sånn verktøy for å tilpasse læring, og spesielt etter hvert som vi kommer lengre i faget, og elevene kanskje havner på litt forskjellige nivå, så gir det meg en god anledning til å følge dem opp enda mer individuelt. Så jeg føler at da jeg begynte å bruke BookCreator på denne måten i hvert fall, så har jeg fått veldig god oversikt over hver enkelt elev, mye bedre enn hva jeg klarte tidligere. Og jeg føler at denne dynamikken, så vi jobber mer asynkront med at de jobber og skaper noe, så kan jeg bruke et annet tidspunkt til å gi tilbakemelding på. Og så bruker jeg ofte tida i teamen da, til å veilede dem i prosessen og arbeidet. Her har de fått lov til å lage kokkevideo. De skulle hjem og lage en presentasjon av hvordan man kunne lage spansk omelett. Og her er en til versjon, så dere ser at de lager en sånn fin ramme rundt videoen, noe som de ikke kunne i andre innleveringsverktøy. Så blir det litt mer stas. Og så begynner de å utforme etter hvert, og det blir veldig fine bøker. Så jeg er veldig stolt over hva elevene mine får til med det her. Så hadde vi en oppgave der de skulle snakke om huset sitt, og fortelle hva som finnes i ulike rom, og forskjellige ting med huset. Og da er det veldig fint å kombinere teksten, så har de tegnet her og brukt litt forskjellige symboler, og så snakker de inn en forklaring. Her er en annen løsning på samme oppgave. Og enda en. Så jeg synes at det blir veldig sånn flotte oppgaver. I stedet for at de skulle bruke kort tid på å tegne noe i en bok og skrive et par setninger, så blir det, de tar seg litt mer tid og litt mer flid i arbeidet. Og så blir man litt bedre kjent også, som jeg sa. De bruker veldig ofte egne bilder og deler av egne ting. Så her er det en som er veldig glad i klatring, som har da bilder fra den lokale klatrehallen. Og det som kanskje er mest moro her, er at han har klatret med min mann, så han har inkludert navnet på mannen min i boka. Så blir det sånn ekstra stas. Og så det blir små tekster, men det blir ikke alltid skrevet som en tekst, og spesielt når vi er på et elementært nivå i spansk.
Her er det en som har skrevet om drømmeskolen sin. Og så begynner vi å skrive reisebrev etter hvert som vi har utviklet språkferdighetene. Og her er det en som begynner å bli ganske kreativ. Vi skulle skrive dikt om ting som vi likte, og da har hun da skrevet om telefon, og så finner hun bilder og setter litt sammen ulike elementer. Og her er kanskje en av mine favoritter. Det er en som har skrevet postkort fra da hun er ute på reise, og hun skriver det direkte til meg, med adresse og alt, og ikke minst denne tekstmeldingen, så har hun funnet bilder av en telefon, og så legger hun element på element over. Altså det er navnet mitt står her, det er dato, det er loggen i telefon, og ja, ulike elementer. Så jeg synes det er veldig, veldig kjekt å se. Tenkte jeg skulle vise et annet fag. Norsk så har de holdt på med et lyrikkprosjekt som har gått over lengre tid, der en av delene var å lage en presentasjon i Book Creator. Og her skulle det inneholde forskjellige ting. Hvis vi ser på et eksempel her, så er det da et dikt. Skal vi se nå. Skal bare finne fram til riktig dikt der. Da skulle de først lese diktet inn med poetisk innlevelse. Her ser man også at de har ordnet og strukturert boka godt med en innholdsfortegnelse, presentere diktet. Og så var det en del av oppgaven var at de skulle ha en fagsamtale, og så skulle de gjøre opptak av den fagsamtalen og skrive logg etter det. Så de inkluderte da i boka. Og så skulle de selvfølgelig tolke diktet på forskjellige måter ut fra gitte kriterier. Så det står litt enkelt her, men så forklarer de ganske utfyllende i lydfiler. Og det som er fint her i forhold til at man hadde en PowerPoint-presentasjon for eksempel, så blir det tettere relasjoner mellom teksten og det visuelle og det de sier. I stedet for ofte med en PowerPoint-presentasjon så blir det litt sånn, enten opplesning, eller så blir det lite utfyllende presentasjon. Altså det visuelle. Og så er det da ulike virkemiddel og analyse. Og her også skulle de lage en video. Her var det før TikTok-reglene kom. Men det er like enkelt å integrere alle typer videoer. Om du bruker telefonen din og lager en video der, så er det enkelt å laste opp. Eller du kan også bruke videoverktøy rett i Book Creator. Og så skal vi se. Her er et eksempel fra historiefaget. Her skulle de lage presentasjoner om ulike oppdagere. Det var gitt noen kriterier til oppgaven, for eksempel man skulle ha litt, si noe om den historiske konteksten, hvor og hva som ble oppdaget, hvem var det som selvfølgelig oppdaget og hvorfor, forutsetninger og årsaker til denne reisen, og konsekvensene denne oppdagelsen fikk både for Bodølandet og det territoriet som ble erobret. Det var noen kriterier for oppgaven, men utover det så skulle den løses i Book Creator. Det var ikke noe ramme for hvordan den skulle løses i Book Creator, så lenge de her kriteriene var fylt. Så har jeg tre forskjellige eksempler på elever som har laget bøker. Her er en elev som har laget bok om Vasco da Gama. Og det handler jo også om å sy sammen elementer, finne for eksempel symbol som passer inn. Det er kanskje ikke så mye tekst i denne boka, men det er utdypende forklaringer muntlig. Og det at de bruker tid på å finne riktig bilde som passer inn, og riktige symboler som kanskje kan passe til her. Så har jeg en annen elev som har samme oppgave. Her også er det fokus på det visuelle, så bruker man det muntlige til å utdype og forklare sammenhengene til det som er i boka. Så det ene hadde på en måte ikke fungert uten det andre. Det hadde ikke fungert bare med bilder eller bare med teksten, men det er når du får sammenkjørt både bilde, tekst og tale,
at man får en sånn helhetlig presentasjon av oppgaven. Og siste, da det en elev som har valgt å løse det her som en tegneserie. Og her også ser man innholdsfortegnelse, og det mulig å gå rett til siden ved å trykke på lenken på sidetallet. Her også synes jeg ser ut som en veldig fin oppgave. Det bilder, det forklaringer, og så det denne utdypende forklaringen. Nå hørte jeg bare gjennom, det ikke mine elever eller mitt fag, men det var fascinerende hvordan eleven klarer å binde alt sammen i en veldig sånn utdypende presentasjon. Så de legger jo ned ganske mye arbeid i det her, og de tar veldig flidig å gjøre godt arbeid. Så det litt hvordan vi på vår skole jobber opp mot elevene. Men det mange andre måter å bruke BookCreator på, ikke bare la elevene jobbe, men man kan også bruke det for eksempel som en ressurssamling i faget. Her har jeg et eksempel fra engelskfaget der jeg bare skulle sette sammen en eksempelbok til engelsklæreren på skolen. Denne boka også tatt ut som om, eller satt sammen med tanke på at læreren kan dele den med elevene. Elevene kan kopiere den så de har hver sin utgave, og så kan de jobbe videre med den selv. Det som veldig fint at man hele tiden kan integrere ulike ressurser i BookCreator. Her det for eksempel hentet ressurser fra NDLA, så man kan ta alle ressurser som ligger åpne med Creative Commons, kan man ta og da hente og låne og implementere i boka. Så her får elevene løst oppgaven inne i BookCreator-boka. Og så har jeg bare satt sammen litt. Her kan for eksempel elevene skrive noen stikkord selv, eller ja, litt sånn egen plass for å svare. Skal vi se om jeg hadde noen andre eksempel. Ja, denne boka også laget som at elevene skal kunne lage en kopi selv. Her det integrert elementer fra LearnLab, sånn at elevene får en lenke, så kan de da også få tankekart og videreutvikle det selv. Det ligger treningsoppgaver, og så har jeg integrert oppgaver fra Form som jeg har laget selv, bare for å øve seg på enkelte elementer. Her jeg laget for at den kan fylle ut selv, se på videoer om ønskelig, ja, og jobbe litt. Her prøvde jeg å teste ut litt, bare for å se hvordan man kunne gjøre det. Da har jeg laget en sånn typ drag and drop, som man kunne prøve seg litt fram selv. Så mulighetene uendelige. Det liksom den kreative utfoldelsen som kanskje setter en stopper for ting, i hvert fall for min del. Jeg har også laget en sånn malbok til hvordan man kan bruke BookCreator. Den har jeg lagt ut til, den her har jeg laget for læreren, og så har jeg laget en litt mindre enn for elevene. Den her blir delt til dere etter webinaret, så dere skal få en kopi som dere kan bruke selv. Den her rett og slett bare en forklaring for hvordan alle de ulike elementene kan brukes, og hvordan man kan gå fram for å sette sammen ulike ting. En annen ting som også veldig fint det her at man kan spille inn en video og få den automatisk tekstet i BookCreator. Så, og du kan få den oversatt til et annet språk. Ja, veldig, veldig mange muligheter. Så har jeg også lagt inn noen videosnutter som jeg hentet fra Statped sine temasider om BookCreator. Statped har anbefalt BookCreator lenge, så de har veldig mange gode tips inne på sine sider. Ja. Og så har jeg prøvd å lenke til ulike elementer som kan brukes i undervisningen. For eksempel laget World-skjema og Exit-ticket som er laget i Lucid for Education. Men det meste kan egentlig implementeres i BookCreator-boka. Her et eksempel på Google Maps som er brukt. Og så bare ta elementer som figurer og symboler satt inn og endrer farge på størrelse og så videre. Her ligger noen eksempel fra andre BookCreator-bøker, så du kan egentlig implementere en bok fra BookCreator og legge den inn i din egen bok.
Så jeg har samlet her litt forskjellige eksempler som kan brukes. Ja, og så er det litt sånn generelt om ting som i hvert fall passer godt for spanskfaget og generelt. Det å legge inn 3D-figurer kan også være veldig gøy. Her kan man legge inn alt mulig rart. Vi har prøvd på helse og oppvekst å legge inn litt hjerte og lunger og sånt, sånn at man kan se og utforske det litt. Men, og i tillegg så ligger det også mange historiske bygninger som man kan finne. Og ja, det er veldig, veldig mye spennende å finne. En siste ting jeg tenkte jeg skulle vise her er jeg prøvde å sette sammen raskt en sånn malbok til hvor enkelt det kan være. Den her deler jeg også med dere. Her har jeg brukt en ressurssamling, funnet forskjellige øvingsoppgaver på nett, YouTube-videoer som ligger åpen, og lagt dem inn i BookCreator. Og som dere ser så er alle sidene her like. Og poenget her er det at du kan gå inn på sider. Her er det veldig enkelt å organisere siden man kan flytte dem, man kan kopiere dem. Og hvis jeg kopierer det nå, så får jeg samme sida, så kan jeg bare gå inn og redigere innhold og tekst. Så sånn sett så kan du lett og kjapt utvikle en bok som en ressursbank uten å egentlig bruke så alt for mye tid på det. Jeg bruker også egen evaluering, som kan da integreres i BookCreator. Og da åpnes den her, og elevene kan svare på egenevalueringen i BookCreator, og jeg får svarene inn i Forms, som jeg ellers bruker som verktøy. Skal vi se nå. Og så, ja, som dere ser, det er veldig mange forskjellige muligheter. Man kan lage en magasin, som jeg har prøvd her. Jeg har også brukt BookCreator når jeg holder kurs for lærere på min skole. Og da, i stedet for å lage en PowerPoint-presentasjon, så har jeg laget det som en BookCreator-bok. Og den er også veldig fin å kunne dele etterpå, så man slipper å sitte og bla gjennom en PowerPoint, men det er litt kjekkere å bla gjennom en bok. Når jeg da presenterer, så kan jeg velge å ha det som en bok, eller jeg kan gå ut i redigeringsmodus og ha det mer som en presentasjonsside. Og her kan jeg også legge til ting. Det blir på en måte i margen eller utenfor boka, som da kun vises når jeg er i redigeringsmodus. Så hvis jeg går inn i visningsmodus, så ser ikke jeg de her små kommentarene som jeg kanskje har lagt til. Så denne her har jeg brukt, og det blir også en sånn fagsamling lærerne på min skole kan bruke. Jeg har selvfølgelig lagt til mine favorittressurser, og hvordan man kan bruke dem. Og så har jeg også integrert litt forskjellige BookCreator-ressurser som jeg synes har vært fin og til inspirasjon. Og ellers generell informasjon om ting som har vært viktig for oss. Skal vi se. Ja, sånn at det er egentlig ressurser som vi har å bruke veldig mye, og vi deler også ressursene oss imellom lærerne. Det er veldig fint å opprette fagsamarbeid, for eksempel her har jeg blitt integrert i norskfag og historiefaget og spanskfaget til en annen lærer, yrkesfag på vår skole, og så kan man da gå inn og få lærerstatus i andre sine BookCreator-klasser. Og det gjør at det er veldig enkelt med tverrfaglig samarbeid, for eksempel, og ja, sy ting sammen. Så det jeg synes er så bra med BookCreator er at du får den helhetlige rammen, og den er veldig fin å jobbe med tanke på nye læreplaner, det at man jobber i prosess, og spesielt nå med kunstig intelligens, som jeg kom her truende på, så når du kan dokumentere prosessen og være med elevene mens de jobber, så er det ikke nødvendigvis sluttproduktet som er det viktigste, men det som man jobber med underveis. Det tror jeg kanskje var det som jeg tenkte jeg skulle presentere nå, Nina. Ja, tusen takk, Maria, og for at du snakket også om
om så mange forskjellige ting om book creator. Fantastiske eksempler. Det var utrolig nyttig, og jeg håper alle som ble med oss i dag fant det nyttig også. Hvis noen har spørsmål til Maria, kan du skrive dem nå i chatten. Men den første spørsmål er en vi ofte får om, om GDPR, og det er hvor lagrer vi dataen våre. Så jeg kan begynne, eller prøve, å svare på den. Så Book Creator-appen er lagret i Google Cloud, og det betyr at all data som går inni og gjennom applikasjonen lagres i Amerika. Men siden 2020 har Book Creator imidlertid fulgt regulatorisk veiledning og best praksis for å gjøre risikovurderingen, og vi fortsetter å overholde GDPR-regelverket. Og for å hjelpe skolene våre i Europa har vi laget en nytt databeskyttelsetillegg, og all dokumentasjon og risikovurderingsresultater kan finnes på nettsiden vår. Men vi kan sende alle lenkene til denne informasjonen til dere etter dette webinaret. Og de andre spørsmålene som vi ofte får om GDPR er planlegger vi å endre dette? Og svaret er ja. Vi ønsker å tilby en versjon av Book Creator som opprettholder data i Storbritannia eller Europa i fremtiden. Siden virksomheten vår har alltid brukt Google Cloud-lagring i Amerika, vil det ta litt tid å flytte bort fra. Men vi vil oppdatere alle skolene og lærerne våre når vi vet når flytningen vil skje. I mellomtiden, med det nytt databeskyttelsetillegget, er det fortsatt mulig å bruke Book Creator nå i Norge. Maria, du jobber på en skole som bruker Book Creator nå. Har du noe ekstra du vil legge til dette? Nei, vi har også vært veldig opptatt av det her med GDPR og ivareta personvernet til våre elever, så vi har hatt dialog direkte med Book Creator, og da var det veldig greit. De var veldig møtekommende med å sende papirer, og vi fikk ganske kjapt ting på plass. Så det er bare å ta kontakt med Book Creator, så hjelper de dere med å riktige papirer. Ja, selvfølgelig. Hvis det er flere spørsmål om GDPR etterpå, kan du alltid sende meg en e-post. Jeg kan sende deg min adress etter webinaret. En spørsmål til Maria da. Kan Book Creator brukes til andre ting utenfor klasserommet på skolen? Ja, absolutt. Jeg holder på med å få elevene på yrkesfag hos oss til å ta det i bruk med sine yrkesfagselever. Og der tenker jeg det må være et fantastisk verktøy for å ta i bruk når elevene er ute i praksis, for eksempel. De kan ta og filme ting som de opplever i praksis, de kan skrive erfaringslogg, de kan snakke inn. Så du får liksom en litt finere samling på den praksisloggen som de ellers må skrive. Sånn at vi har kommet litt i gang med det her hos oss, og har tenkt at vi skal prøve å få enda bedre det til høsten. Det andre er med tanke på årsoppgave som de også har i ulike yrkesfag, så har det vært, for da er det en sånn prosessorientert oppgave. Så da har vi også tatt i bruk Book Creator for å ha alt samlet på ett sted. Og det er det som er så fint, at du kan ta vare på det ettertid med å printe det ned, og så har du et minne fra den gangen du kunne alt om de ulike fagene. Ja, takk Maria. Ja, kjempebra. En spørsmål til tror jeg nå. Så hvordan kan lærere samarbeide i Book Creator med samme klasse? Jeg tror du har pratet om det litt før, ja. Men kanskje du kan vise oss? Det er også veldig greit. Når du først har invitert en lærer, altså hvis en lærer oppretter et bibliotek og inviterer den andre læreren via invitasjonskode, så finner man her oppe en liste over alle som er medlem i et bibliotek. Og da når jeg ser at det er ulike forfattere som ligger her, så kan jeg legge dem til som medlærer. Og da får de full tilgang til læreroversikten, både med å gi kommentarer til elevene og se alle elever dersom, eller alle bøker dersom man har innstilt at man ikke ser hverandre sine bøker. Ja, tusen takk.
Ja, jeg tror faktisk det var alle spørsmålene. Hvis det er ikke noe flere, da tror vi vi kan Jeg har avslutte der, kanskje. en ting til. Å ja. Det er også veldig fint å bruke det som samarbeidsverktøy der elevene kan jobbe i gruppe. Da er det enkelt at en elev oppretter en bok, og så inviterer den de andre elevene, slik at de får på en måte tilgang til samme boka, og kan samarbeide om boka. Da. Da tror jeg det er klart. Ja. Nei, perfekt. Hvis det er mer, så må du bare si fra. Men ja, jeg tror det er alt for i dag. Men ja, tusen takk igjen, Maria. Og takk alle som ble med oss i dag. Som vi sa før, vi vil sende dere lenkene til alle målene og informasjonen som du har sett og hørt om i dag. Og ja, ha en fin dag. Tusen takk. Ha det bra. Ja, ha det.